Stjernen fikk besøk av erkerival Sparta Sarpsborg i Stjernehallen i kveld. Gjestene kom best i gang og ledet 2-0 etter første periode. Men hjemmelaget snudde kampen, og stillingen var 3-2 før siste periode. Til slutt er det Emil Foyn som får æren av å sette resultatet til 6-2. Og Stjernen beholder med det tabelltoppen.